tatt over Kroatia, og her er det dratt inn en del. Som er ute, og det er Mandrić som får starte i målet til Kroatia. Jo, blant annet for Norge i det forrige VM-et. Ja, akkurat i 21 så slo de da. Kroatene klare favoritter. Nå er det Europa i mars også. Tappte på Frankrike, men slo Japan. Argentina. Så kjenner vi godt den passningen, og så er det dårlig etterkant. Og da ender det opp med en avslutning alene fra 6 meter. Da må da Santiago Baronetto. Han er faktisk den eneste som fortsatt spiller i Argentina. Får en redning. Og det er normalt. Er det klare førstevalget. Fotrapp, pittesterk, smetter. Så mister mot Norge. Mandrić nå pluss en veteran bak der. Mandrić med to kjappe redninger. Dunjak til venstre, Sidrić i midten. Prøvde å drive opp et tempo, holder i gang. Flink til å få den videre. Og det er strålende. Fantastisk trikk. Kommer tilbake, får ikke helt etablert seg, men mye rutine og gode håndballspillere. Sånn har blitt lurt der. Ja, da er det godt å ha. Kommer igjen, Mandrić er der, nok en gang. Ja, det er fint igjen hele veien. Gjør det, lukket den ene luka etter den andre der. Og så er det rett i blokka. Mandrić med den femte redningen. Det er den tredje bommen nå til Marcelo Garcia. Lunch virker det som. Godt innspill. Så får de straffe. Blir tatt. Fire mot Norge. Ja, strålende. Maria Kostarić på høyre kanten og bommen. I midtforsvaret der. Marko Mamic med nummer 30. Oi da, han var rett igjennom der. Da sier vi for nok et bomskudd. Det er lynrask kontri. Kommer da høyre. Tredje avslutningen til Sidrić, så synes Donia. Men det er normalt, da ligger igjen, her. Og Jano da. Ja, da nevnte det. 11. plass i VM er det beste. Så er det ikke bare straffer. Martinovic, får se om kroatene måtte har våknet etter Dovniak og Sindrić ute på kanten i forsvar. Han får tak i det. Det er bra jobba det av inne på linja. Mange skritt Dovniak mot forrige. Kontringen i sted, og så er det stolpe ut. Mandrić er heldig som ikke den går i kroppen og inn. Prestasjon av Martinovic. Han er i gang i hvert fall. Han som viste seg fram innledningsvis. Ja, tilbake med bomskudd. Dovniak. Ja, går av mannen. Klarer ikke å være den ryggsekken han har tenkt å være. Og da er det superveteran til Kroatia som spiller inn den. Flott prestasjon. Fine vekslinger. Ok, skuddet der med fin redning av Mandrić. Men Mojano sliter med å få ballen i mål. Bra målvaktsarbeid av Juan Manuel Bar også, hos Argentin. På beina mer enn det de har gjort. Armen er løftet, da må det komme en avslutning. Den femte passningen. Skjønner ikke helt. Så flott redning. Han har jo stig passningsfeil. Da var Lucas Sidrić der. Var det slutt på Tulle i kontringen etter feilpassningen. Står godt et pass inn der da. To minutter. Simon ned. De var tre. Nå er det bare Pablo igjen. Det er spiss den vinkelen.
Det inne. Det Parker. Den blant I ti. Plukker nok igjen fra Martinovic. Var inne I god periode. Tre bo på rappen, og så klarer de ikke å sette den åpne. Klubbkameraten med keeper bar I Pamplona. Den var ikke inne. Men den inne. Det greit å ha en kompis på banen. Laget for å se på spillere. Argentina jo klare for OL. Ikke klare for fra Argentina. Oi, oi, oi. Så starter. Videre Parker, så det mye lettere. Forsøkt det dårlig. Det et ok tempo her. Nå må jobbe litt, men det ble litt for mye holding. Bra ball ut. Øye for Arndal-spilleren, tatt tur til byen. Fungerte. På en god måte. Her målet til Argentina tomt igjen, men denne gangen ikke mer enn fem utespillere. Da viser Pizarro seg frem med en eneste gang. Det en av veteranene. Mange som har... Da Karasic inn første. Finansjon også da. Bror har gitt seg. Den fløy godt over og begynner på. Det vel litt av det de kan. Går de vil. Stikker som god ved et bunnivå og stabilisert dem. Prøver å få klatret mot toppen igjen. Her det Simon som brøyter. Her det bedre fart I kontringen. Ja, det jo vant I kontring. Her han flink å være ned sist der og styre det hele også Karasic. Denne gangen da. Så da har du noen Champions League-kamper og noen finaler. Men ikke I denne sesongen. Modern nytter ikke. Nå det Karasic som prøver seg selv. Mandic på motsatt side. Ja, godt spill. Ai, drar av den. Setter det. Og her var veteran med scoring igjen. Federico Pizarro. Ikke mye båt. Det helt korrekt. Inne I Cueca så det ikke mye båt. Ikke det. Han gir seg ikke. James Lewis Parker. Armen oppe for Pasi. Ja, Karasic. Ny redning av Bar. Tosiffret nå. Simon Ed. Rett på Mandic. Dobbel. Tar returen også. Strålende dobbeltredning for kroatenes målvakt. Helt på tampen av den første omgang. Vi tilbake med studio I pause. Krike, Ungarn, Egypt og Argentina. Skal man bli blant de fire beste. Blir han blåst av for da. Han gjør gjennombruddet, så får ikke organisert seg bak der. Da kommer innspillet, og inne på linja står Oscariello. Ja, kanskje Mallorca. Dovnjak spiller for Kiel. Det er med den ene til Benidorm-spilleren. Og så... Det det Lukas Jindrić som for Kroatia. Straffe. Så de satt igjen da. Martinovic. 4-4 straffe mot Norge. 2-2 nå mot... Kami her jo en av de nye. Da vi da nede på nivå 2 I Spania. Nå går Argentina I fella, gang etter gang, og så kommer det kontringene. Martinovic rett etter straffeskåringen.
får slått vekk. Det godt forsvarsspill av Mamers ny kontering. Ja, trygg deg. Bono setter fart, og nå begynner feilen å bli mange. Det blir noen valg der. Så kanskje ikke akkurat disse to lagene her. Det fint spill. Bra trykk. Godt. Ignacio Pizarro, det Mandic med omgangens første for han. Og Lucas Jedrich. Rett I argentinske klyper, Lombardi med... Skuddvillig, han, altså for kroatene. Blons hadde jo 11. Jeg oppe I 7 nå her. Så kommer flyvern. Og den gikk inn. Aggressiv igjen, men greier ikke å vinne den. Kommer de seg tilbake, gjør ikke det. Se der. Dritt. Så har ikke fått tak I den inne på linja. Kommer kontringen. Dritt. Men skal vi se hva han trykker på der da? Nei. Høyre bekken igjen. Simon med I midten. Den som holder det. Den andre til Barcelo Garcia. Og kroatene roter. Martinovic som ser at målet åpnet. Men, 5 bom for hvert mål da. Ja, vi ser nå da. Det straffe. Ikke feltet. For å stoppe da. Kamp Lombardi. Kommer jo forbi Mandic da, men det står restløst Kroatia. Har de fått litt mer fasong på det, men det fortsatt ikke på toppgire. Selv om den fin, den der til Filip Bristorov. Den har vært nok til å rykke fra Argentina. Parker som prøver seg. Blir høyt, og så skal legge igjen. Og så blir det passivt. Nå da. Der ble det scoring på Baranetto på høyre kanten igjen. Etter en trippelrekke med bomskudd, så satt den på kontering. Smart vurdering også da. Venter på Martinovic, holder litt grann igjen. Bra spill, men Martinovic lemper den langt, langt over. Og den konteringen da. Superkontring av Argentina. Trikker inn den også Ignacio Pizarro. Og passningen helt der oppe. Ja, intensitet effektivt hos argentinerne nå. Redd målgangsredning også. Ny kontringsmulighet. Og ny straffe. Det det. Det har jo ikke vært noe fordel for Argentina så langt. Har bommet på begge to, men vi får se nå. Det har vært bra jobbet igjen etter Pizarro nå da. Da satt det. På det tredje. Det blir en utvisning. Stopper opp den. Denne gangen sitter den fra David Mandic. Han bor tidligere I omgangen. Anders kommer, henger, setter den. Kommer det to minutter. Parker prøver kanten. Nei. Weinstein som forsøker seg, og så blir det en ny utvisning. Ja. Bra finte. Var det? Parker. Karasic prøver seg igjen. Maciel. Argentina jakter utligning. Der sitter han. Har hentet opp en femmålsledelse til Kroatia nå. Skåring av... Forspillet.
oppbildet på at de har hektet seg på igjen. Det jo en strålende servering av Cederich, da. Over lenge også. Og denne gangen blir det ikke Pizarro skårer. Og så er det. Men ikke den fjerde. Truffet på 1 av 4, altså fra 7 meter. Hadde muligheter til ny utligning der, vet dere. Prøver å spille seg til Romna. Nå ble det utlandet. Han ble dratt av gårde der. Cipic inne på linja. Men ser den der. Og Karasic. Ja, han får en straffe til Romna og flere andre. Ja, det var god fra 7 meter, altså. Trygg, står der med selvtillit. Se på målvakt. Han har jo en svakere. Parker. Ja, det var redusering det for Argentina. I kroppen har et godt skudd da. Ja, så blir satt opp på en god måte. Rotter så bort der. Frekk variant, men der Mandic god. Ferdig. Gjør skutt. Maciel snapper den fra 8-målskåreren mot Norge, og 8-målskåreren for Argen. Parker prøver en skuddfinte, slipper til kant. Det blir dømt brøyt på Ignacio Pizarro. Topper etter for å trette inn i kroppen på en forsvarsspiller som står der. Cederich. Dette kan han jo. Tar den selv også. Det jo farlig. Kunne sluppet til kanten. Men tida unna det med en seier. Den der. Skaven når de skal ut mot det danske.